Hei, jeg heter Sander og produktspesialist i Mercedes-Benz. Bli med og ta en titt på nye EQA. EQA 250 Plus får du med over 55 mils rekkevidde, og på 300 og 350 variantene får du muligheter for Matic 4-strekksystem. Som en allerede godt utstyrt modell får du selvfølgelig hengefeste som kan trekke opp til 1800 kilo. Bilen har god bakkeklaring som gjør den godt egnet til norske veier. La oss ta en titt på noen designlydepunkter på nye EQA. Legg spesielt merke til den sorte paneloverflaten her med stjernemønster i grillen. De nye baklyktene, takrails, lysbåndet som binder frontlyktene sammen og som virkelig løfter den brede fronten. Innvendig finner du et nytt ratt, et oppdatert MBUX infotainmentsystem og et Burmeister lydanlegg som støtter Dolby Atmos lydavspilling. Midtkonsolens design gir mulighet for trådløs lading og god oppbevaringsplass. EQA støtter nå Plug & Charge, der man ved å sette opp løsningen en gang kan rulle inn på ladestasjoner, plugge inn bilen og lade i vei, uten bruk av hverken kort eller ladebrikker.